Hei, du hører på Jesus er konge. Denne serien, den handler om liv og død, frelse og fortapelse, himmel og helvete. Indtil videre, da har jeg laget 6 episoder i denne serien. Den første episoden var en introduksjon til teologien. Jeg forklarte de 3 synspunkter som kristne kan ha om helvete. Så fyldte der 3 episoder som handlet om det gamle testamentet og døden og dødsriket. Og nå har vi hatt 2 episoder om Jesus og hva han sier og ikke sier om helvete. Og i denne episoden da handler det også om hva Jesus sier. Jeg har kalt episoden et spørsmål om liv og dom. Hvis det er noe som du føler at jeg ikke adresserer i løpet av denne serien, som du tenker at jeg burde ha tatt opp, eller som det hadde vært interessant om jeg tok opp, så har jeg et forslag. Skriv til meg. Det er flere måter du kan gjøre det på. Du kan komme i kontakt med meg via e-post. Du skriver til lars.dorland@adventist.no. Og hvis du ikke helt fikk tak i hva jeg sa, så kan du jo prøve å søke på navnet mitt eller noe. Det er i hvert fall jobbadressen min. Men man kan også gå inn på Facebook, og der er jo folk flest, og der kan man sende en melding enten til pastor Lars Dorland, som jeg har en Facebook-side som heter, eller til Jesus er konge, som er en annen Facebook-side som jeg har. Så det er flere muligheter. Jeg tar imot alle dine spørsmål om liv og død, og frelse og fortapelse, og også andre ting. Og hvis jeg ikke svarer på det i en episode, så skal du i hvert fall få en melding tilbake med mitt take på det du spør om. Så det er en stående invitasjon. Jeg liker å snakke med folk om det jeg lager her. Det er bare kjekt å få litt frem og tilbake. I dag da er emnet litt mindre komplisert enn det har vært i de siste episoderne, føler jeg i hvert fall. Jeg skal snakke om noe veldig enkelt. Den dobbelte utgangen. Og det er bare en ganske grei ting å ha på plass. En ganske sånn basal ting om fortapelsen. Det går ut på at Jesus han sier at 2 ting kan skje med oss etter døden. Så vi dør alle sammen. Og så skjer det enten det at vi før eller siden går inn i Guds rike til det evige liv, eller også så venter det oss dom og straff. Så i seg selv så er dette jo noe som godt kan virke provoserende på mange mennesker. Hvem tror Jesus egentlig han er liksom, at han kan straffe eller dømme meg, eller noen som helst? Er det egentlig slik han er? Er Gud en slik Gud som straffer og dømmer? Og det er jo helt rimelige spørsmål. Man kan så også spørre liksom, hvilke bilder gir det av Gud da, hvis det er sant? Og stemmer dette bildet? Jeg har faktisk vært litt inne på dette spørsmålet tidligere på Jesus er konge-podcasten, fordi for 2 år siden da publiserte jeg en episode som het episode 2.15, når straff gir mening. Og tanken i episoden er at straffen i høy grad er noe som vi mennesker lager til oss selv. Så det er ikke Gud som blir fornærmet over vår synd og hevner seg på oss. Altså ikke egentlig. I stedet er det slik at Gud ut av kjærlighet og respekt for oss som frie vesener, så tillater han de naturlige konsekvensene av våre dumme valg å ramme oss selv. Så dette er jo et teologisk synspunkt, og man kan støtte det med noen skriftsteder, hvor det tydeligvis er det som foregår, og så er det noen andre skriftsteder hvor det godt kan være litt vanskeligere å få det til å stemme med akkurat denne tolkningen. Men for meg da er det altså den forklaring som likevel gir mest mening på hvordan og hvorfor Gud han straffer. Og så passer det best med mitt inntrykk av Gud som en kjærlig Gud. Dette Guds bilde det er jo også mer tiltrekkende på mange måter enn bildet av en Gud som blir fornærmet, som vil hevne seg, som kanskje virker smålig.
Men dette synspunkt, at Guds straff egentlig er noe vi lager for oss selv, og at det er naturlige konsekvenser, og at Gud han bare tillater det skjer med oss, det løser altså ikke alt. Det er noen skriftsteder som det ikke helt kan forklare slik jeg ser dem, og det er ikke helt uten sånn logiske problemer, eller etiske problemer heller. For eksempel så ville kristne universalister si, og her mener jeg de faktisk har et godt poeng, at hvis en skapning er tilstrekkelig dum, så ville en kjærlig Gud også gå inn og forhindre konsekvenserne av hans synder. Så hvis du elsker ditt barn, så lar du ham ikke bare springe ut i veien, hvis du kan hindre det. Det er et tilfelle hvor din kjærlighet til barnet overtrumfer barnets frihet. Du kan si, ja, jeg respekterer barnets frie vilje, men du lar ikke barnet ditt springe ut i veien, eller springe ut fra en klippe eller noe. Liv er viktigere enn frihet, og sånn bør det jo være, tenker vi. Det er derfor folk som er til fare for seg selv, dem stopper vi før de skader seg selv. Og vi stopper barnet så lenge det er nødvendig, inntil barnet skjønner at det ikke skal springe ut i veien. Og på samme måte ville kristne universalister da si, da vil Gud stoppe oss så lenge det er nødvendig, for Gud han er jo kjærlighet. Men i evangeliene, slik jeg oppfatter dem på nåværende tidspunkt, så ser det ikke ut til å være det som skjer. Jesus han snakker om at det kan gå 2 veier etter døden, og til slutt så kommer Gud altså ikke til å forhindre eller stoppe dem som er på vei mot fortapelsen, så vidt jeg kan se. Og denne fortapelsen som Jesus snakker om, den virker til å være endelig og sånn av evig natur. Det er slik det hele ender. Det er ikke slik at det kommer noe etter det. I hvert fall kan jeg ikke se at Jesus antyder det. Så sånn er det. Sånn sier Bibelen, så får man prøve å forstå det så godt som mulig likevel. I Matteus evangeliet 25, der står det om menneskesønnens komme i herlighet. Og de fleste bibeltolkere, de tar dette som en beskrivelse av verdensdommen om dommedag, når det blir sagt til folk om de skal bli frelst, eller om de skal gå fortapt. Så her sier Jesus altså, Matteus 25, vers 31, når menneskesønnen kommer i sin herlighet, og alle englene med ham, da skal han sitte på sin trone i herlighet, og alle folkeslag skal samles foran ham. Han skal skille dem fra hverandre, som en gjeter skiller sauene fra gjeterne, og stiller sauene på sin høyre side og gjeterne på sin venstre. Og så i beskrivelsen som følger, så har noen vært kjærlige og omsorgsfulle overfor de minste. De har liksom vist barmhjertighet, og på den måten har de vært lydige overfor evangeliet, mens andre ikke har vært det. Så noen går til høyre, andre til venstre. Altså, det kan gå 2 veier. Og beskrivelsen av dommen slutter da med disse ordene i vers 46. Så det er Matteus 25, vers 46. Og disse skal gå bort til evig straff, men de rettferdige til evig liv. Når jeg snakker med kristne om helvete, og når jeg åpent forteller dem at jeg tror ikke på evig pine, så er dette kanskje det vers som oftest blir gitt til meg. Det er kanskje det første som kommer opp. Det andre vers som blir gitt meg er fra Åpenbaringens bok, typisk fra Åpenbaring 14, fra Åpenbaring 20, og det er også tekster som vi vil se på i en senere episode da. Matteus kapittel 25, vers 46 er altså en sånn vanlig proof-tekst for dem som tror på evig pine. Fordi der står jo evig straff. Så da vil de si at de fortapte, de skal kastes i et evig brennende helvete og pines til evig tid. Det er jo det Jesus sier de.
Jeg læste engang en bog av en mand, som het Edward Fudge. Han var pastor, baptist, tror jeg. Og den boken, den blir av mange i dag betragtet som den definitive boken imod evig pineforståelsen og for annihilationism eller conditionalism. Og hvis disse ordene, som jeg akkurat sa, ikke giver mening for deg, så gå tilbake og hør på episode 3.1, som heter 3 syn på helvete. Edward Fudge, han skrev altså denne boken som heter The Fire That Consumes. Og det er relativt længe siden, at den blev skrevet, men den er fortsat definerende for hele debatten. Det er en sådan bog, som man bare må læse for at skønne synspunktet til konditionalister. Og der var en lektion i denne boken, som var specielt nyttig for mig. Det er ikke en lektion, som findes på en specifik side. Det er mere sådan en lektion, som går gennem hele boken. Et princip. Og lektionen er altså denne. Når nogen giver dig en tekst, og de siger, se, her står der om helvede. Vi har ret, du tager fejl, vi tror på Bibelen, du afviser Bibelen, for her står der klart og tydeligt, at helvede er virkelig, og så videre. Så er alt, du trænger at gøre, faktisk at se på den teksten, som de giver dig. Og når du ser på den teksten, så spørg om 2 ting. For det første, står der om pine i teksten? Det er første spørgsmål. Og det næste spørgsmål er, står der, at pinen er evig? Og her er min erfaring, efter at have gjort denne øvelsen i mange, mange år på alle de tekster, som jeg har fået. Og nu skal det siges, at Edward Fudge, han dækker faktisk de fleste teksterne i boken, så den er vældig grundig. Men jeg har altså været i mange debatter også, i mange diskussioner om helvede, især på internettet, det er der man diskuterer teologi. Og jeg har gjort dette hver gang. Jeg har set vældig nøje på de teksterne, som folk har givet mig, og efterhvert så kender jeg jo de fleste af disse teksterne vældig godt. Og bare spurgt, står der faktisk skrevet om evig pine i akkurat denne teksten? Og her er, hvad jeg har opdaget gang på gang på gang. Der er ingen af disse teksterne, som snakker om fortabelsen som evig pine. Vanligvis så står der ikke engang noget om pine i dem, af og til gør der. Men når der endelig står noget om pine, så står der ikke, at pinen er evig. Og da kan man jo gå ud fra, at pinen tager slut, når dommen er overstået, når de er døde, når de har fået straffen deres. Når jeg siger, at der ikke står om evig pine, så mener jeg det ikke på en sådan semantisk manipulerende måde heller. For der står ikke nogen synonymer til det heller. Det er ikke slik, at det bare står med nogle andre ord, som betyder det samme. Der står ikke om vedvarende smerte, eller om lidelser, som aldrig tager slut. Nej, ret og slet, meningsindholdet, det findes ikke i Bibelen. Ideen, konceptet, fænomenet evig pine findes ikke i det gamle eller i det nye testamente. Når man graver i alle teksterne, ser nøje på dem, så ser man omvendt, at det med stor sandsynlighed er snak om det modsatte, om ødelæggelse og død, om noget, som sætter et endeligt punktum for personen og for den ondskaben, som har virket i ham eller hende. Men lad mig bare stoppe mig selv der 1 sekund for at sige en ting, fordi nu var jeg vældig sådan absolut i min udtalelse. Fordi der findes faktisk et undtag til den reglen. Der er et bibelvers i hele Bibelen, hvor evig pine faktisk er en ting. Og det er i Åbenbaringen 20, vers 10, der står om djævlen og den falske profet. Der skal de pines dag og nat i al evighed. Jeg tror, at der findes forklaringer på det. Den første, mest åbenlyse forklaring er, at det er et billede, det er en metafor. Den findes i Åbenbaringens bog, og Åbenbaringens bog er en vældig metaforisk, symbolsk bog. Så mye kan alle blive enige om.
Bemærk også, at selv Johannes, han følger ikke denne ideen til dørs i boka si. Johannes' åbenbaring slutter jo med at der står ej heller sorg, ej heller pine skal være med. Når boken slutter, så er all pine afsluttet. Men dette verset, det er altså undtaket fra reglen, som jeg netop skrev. Og dette pointet, det kommer jeg til at sige igen, når vi kommer til at snakke om åbenbaringens bok og hvad der står om helvede der. Men alle andre vers i Bibelen, som snakker om fortabelsen, de siger aldrig noget om evig pine, heller ikke Matthæus kapitel 25, vers 46. Lad os bare læse det en gang til. Disse skal gå bort til evig straf, men de retfærdige til evig liv. Der står evig straf, men der står ikke evig pine. Kolasin er det græske ordet, som her oversættes med straf. Det er et ord, som ikke bruges særlig ofte i Det Nye Testamente, bare 2 gange eller noget sånt. Men det bruges mange andre steder i græsk litteratur fra samme tidsperiode, så det er et godt kendt ord. Det er ikke et kompliceret ord. Det er ikke et ord, som af og til betyder pine. Alle engelske bibler oversætter det faktisk likt som punishment. Og punishment kan være pine, men det må ikke være pine. Det kan også være døden. Det kan være, at Jesus her, når han siger evig straf, faktisk mener evig død. Og ja, det er, hvad jeg tror, at han mener. Hvis man tager verset sådan isoleret, så udelukker det ikke evig pine. Der er ingen tvivl om, at evig pine, det havde været en evig straf, det også. Så konceptet evig pine, det harmonerer med det, som Jesus han siger akkurat i denne sætningen. Igen, hvis man tager den isoleret. Men der trænger man altså også andre vers i tillæg, andre slamdunk-tekster, som fortæller os, at det helt sikkert var det, han mente. Når man bliver vant med at tænke på evig død, som den evige straf, som Jesus snakker om, så slutter man også at stusse over denne teksten. Det er en læsning af hans ord, som giver vældig god mening, faktisk. Hvis man bliver udslettet, hvis man dør, hvis man aldrig skal se dagens lys igen, hvis man er borte for evigt og altid, ja, så er dette likefuldt en evig straf, slik som Jesus han siger. Kort sagt, og disse skal gå bort til evig straf kan betyde, og disse skal gå bort til evig dør. En slik læsning giver forresten også vældig god mening, siden kontrasten til straf her er evig liv. Så tænk over det. Altså du har liv på den ene siden i den sætning. Hvad er der det logiske at have på den andre siden? Død. Jesus han snakker om liv og død. Og det høres jo ret ud, akkurat som når man siger op og ned. Og man siger dag og nat. På samme måde hører liv og død sammen som et par, som en sådan logisk kontrast. Mens liv og pine, de hører ikke sammen som en logisk kontrast. De er i 2 ulike kategorier. Fordi liv og pine, de er ikke modsætninger på nogen måde. Det giver ikke mening at snakke om liv eller pine, fordi pine, det kan jo også være liv. Faktisk, hvis evig liv her skal forstås som vedvarende bevidst eksistens, og slik er der flere kristne forkyndere, som vil definere det, så vil det være snak om, at begge grupper får det. Både de retfærdige og uretfærdige. Fordi hvis man pines, så må man nødvendigvis være levende og bevidst. Et liv i helvede er ikke noget tjekt liv, men det er liv. Hvis det aldrig tager slut, så er det til med et evigt liv. Så problemet med den traditionelle tolkningen er faktisk, at man påstår, at alle får evigt liv. Men Jesus han er jo vældig tydelig på, at
Evig liv, det er det, som gives til den gruppe, som kaldes de retfærdige. Det er dem, som får det evige liv, som får denne evige, bevidste eksistens i gave. Så derfor er det mest naturlige og logiske at læse ordene evig straf som evig død. Det må være konklusionen på alt dette, som jeg har snakket om de sidste par minutter. Så bare for at opsummere. Ordet straf indikerer hverken død eller pine i sig selv. Det kan betyde begge deler. Men siden evig straf står i kontrast til evig liv, så giver evig død bedre mening som en tolkning. Og hvis der ikke er snak om evig død, så siger man, at Gud han faktisk giver evig liv til alle. Så det var konklusionen min på akkurat denne teksten. Men dette er faktisk en typisk ting for Jesus at sige. Det er typisk for Jesus at sige, at man går en af to vejer, og at det endelige valget står mellem liv og død. Så lad os tage et andet eksempel. Lad os gå til Johannes evangeliet denne gang. Gå til kapitel 5, vers 28 og 29. hvor Jesus han siger, undre dere ikke over dette, for den tiden kommer, da alle de, som er i gravene, skal høre hans røst. De skal komme frem, og de, som har gjort det gode, skal stå op til livet. Men de, som har gjort det onde, skal stå op til dom. Igen kan man selvfølgelig spørge, hvad er dom? Så før i Matthæus 25, der spurgte vi, hvad ordet straf dækker over. Og nu spørger vi i Johannes 5, hvad ordet dom dækker over. Kan det være evig pine? Ja, det er teknisk muligt igen, hvis man læser verset helt isoleret. Men det er likefuldt muligt, at der er snak om døden. Og samme logik gælder her, som gjaldt i stad. Dommen, den står jo i kontrast til livet. Så vi må spørge os selv igen, hvad er det, som er livets logiske modsætning? De, som har gjort det gode, skal stå op til livet, siger Jesus. De, som har gjort det onde, skal stå op til hvad? Til død, selvfølgelig. Jesus siger ikke, at begge grupper står op til livet, og at nogen skal leve i himlen, mens andre skal leve i et pinefyldt sted, som kaldes helvede. Undskyld til alle derude, som føler, at jeg sparker til en død hest, som man siger. Men i denne diskussionen, der er det faktisk lidt vigtigt at høre efter, og virkelig skjønne ordenes faktiske mening. Det er vigtigt at være på vagt her, slik at man ikke pludselig importerer en anden mening, den som man er blevet vant til at høre kanskje. Jesus, han siger helt enkelt her, at nogen står op til livet, andre gør ikke. Nogen får liv, andre dør. Det er den dobbelte udgang, som Jesus trodde på og snakkede om. Når Jesus han snakker om en dobbelt udgang som her, og om liv og død, så står han faktisk rotfæstet i en gammel jødisk tradition, kan du sige, fordi det er den samme retorikken, som man hører gennem hele det gamle testamente. Så helt tilbage til Adam. Her var også logikken, er du lydig, så får du liv, og spiser du af frugten på det forbudte træet, så får du dø. Dagen du spiser, og der skal du dø. Dette står også i pagten med velsignelsen og forbandelsen, som Israel fik, som Gud han siger gennem Moses i 5. Mosebok, kapitel 30, vers 15. Se, i dag har jeg lagt frem for dig livet og det gode, og døden og det onde. Og i vers 19, jeg har lagt frem for dig liv og død, velsignelse og forbandelse. Vælg dig livet, så du og dine efterkommere kan få leve. Så det er i grunden det samme valg, som Jesus han præsenterer os med, som alle tidligere profeter har præsenteret for Israel. Selvom vi har diskuteret, hvor mye de kan have vidst om udsigten til evig liv, det var en hel episode der, så er den dobbelte udgang, som de snakker om, den samme. Det er fortsat et valg mellem liv og død. Spørgsmålet om frelse og fortabelse, det er netop et slikt valg, og ikke et valg mellem to ulike typer liv. Hvis du tror på, at de, som går fortabt, de skal pines i al evighed, så tror du også, logisk set, på, at Gud,
Han giver evig liv, liv som aldri tar slutt, til alle. Og nå kan det være at det er noen som vil påstå at jeg er helt urimelig, at jeg tegner en karikatur av hva man tror på, hvis man tror på evig pine. Det er jo mange som vil si at evig pine, det er en form for død. Men hvis man snakker sånn, så vil jeg mene at man bruker ordet død på en annerledes måte enn stort sett alle andre. Tenk over det. Hvordan kan noen som blir pint være død? Noen som skriker og skjærer tenner og er i opprør og fortsetter sin syndige atferd i all evighet. Hvordan kan en slik person betraktes som død? John MacArthur. Han er et godt eksempel på en kristen predikant som tror på evig pine. Det er mange kristne i hele verden som har hørt på John MacArthur og hans prekener. Han er kjent, han er sånn konservativ kalvinist-forkynner, og han er ikke redd for å si hva han tenker. Nå vil jeg sitere John MacArthur litt, eller jeg vil spille noen klipp med ham. Tror jeg bare tar ett klipp i dag, og så skal vi ha noen andre klipp til andre episoder. Dette er fra en preken som han holdt for 20 år siden, men han har ikke forandret mening om emnet siden, i tilfelle du lurer på det. Prekenen den ligger fortsatt på hjemmesiden hans, og den heter The Answer to Life's Greatest Question, Part 1, fordi dette er første del av 2 prekener om akkurat det. Og han sier, Of all the questions that could ever be asked, of all the questions that could ever be answered, none is more important than this one. What shall I do to inherit eternal life? That is the most important question that can be asked and answered. And the reason is that every human soul is immortal. No soul, no inner person in any human being ever goes out of existence. Every human being ever born lives forever. Our bodies die, our souls go on eternally. We are created immortal. Hørte du det? Every human being ever born lives forever. Alle mennesker som nogensinde er født, lever evig. John MacArthur, han tror altså ikke på døden. Han tror ikke, at noen skal dø. Han tror ikke på, at valget står mellom liv og død. Han tror ikke på, at syndens lønn er død. Han tror ikke på, at ildsjøen er den anden død. Han tror, at every human being ever born lives forever. Så Jesus, han sier at det er et spørsmål om liv eller død. Jesus sier at noen får leve, andre må dø. Men MacArthur, han sier alle får leve. And the reason is that every human soul is immortal. Menneskesjela er evige, så alle mennesker som nogensinde er født, lever evig. I MacArthurs kristendom, da er evig liv ikke en gave til de frelste, men da er det noe som alle mennesker allerede har fått, allerede er skapt med. MacArthur, han er i bunn og grunn enig med slangen i Edens hage, som sa til Eva, dere skal slett ikke dø. Det står i 1. Mosebok, kapitel 3, vers 4. Så jeg må si at jeg forstår ikke hvordan folk som har lært kristendom av John MacArthur egentlig klarer å lese Bibelen uten å undre seg og oppleve en masse kognitiv dissonans. Ta for eksempel Johannes evangeliet, kapitel 3, vers 16, det som noen kaller mini-bibelen, hvor det står skrevet, for så høyt har Gud elsket verden, at han gav sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortabt, men ha evig liv. Hæ? Skal de ha evig liv? Jamen, alle har da evig liv. Every human being ever born lives forever. Hvad snakker Jesus om? De som går fortabt, de har jo også evig liv. De har evig liv i helvete, hvor de skal pines i all evighet. Ok, nok om det. Vi kommer tilbake til MacArthur.
for han altså lett å bruke som eksempel. Han representerer det verste syn på helvete man kan ha. Og jeg føler at jeg pleier å være mer diplomatisk enn jeg i denne episoden, så det vil jeg gjerne si unnskyld for til alle dere der ute. I dag blir kaffen servert uten filter, men jeg planlegger å komme tilbake til MacArthur, og det ikke for å henge ham ut, det bare fordi han tjener som et godt eksempel. Det egentlig ideene hans jeg interesserer i, det ikke han. Jeg kommer også snart tilbake til Johannes 3,16, som jeg akkurat læste, fordi der skal vi snakke om det ord, som Johannes han her bruker for fortapt, nemlig apolymi. For det et ord som forekommer 90 ganger i Det nye testamentet, og det betyr det et ord som veldig lett å bli klok på. Og hvis man vil studere hva det vil si å gå fortapt, så må man nesten derfor studere apolymi. Så det blir neste gang. Takk for at du hørte på en episode av Jesus konge, denne gang om den dobbelte utgang. Jesus han sier at hans budskap handler om liv og død, enten det evig liv, eller også det evig straff og dom og fortapelse. Neste gang der skal vi studere hva Bibelen egentlig snakker om, når den snakker om å gå fortapt. Så husk at Jesus han konge, og ha det bra.